for omsorg og trøst. Tok en tur på menighetskontoret der de siste skal være først. Han sa, hør hva jeg har på hjertet, er det håp for sånt? Når du hører en synder som jeg beretter, tenker presten på sånt. Og presten han sa, ja presten han sa, jeg tenker på homofile, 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 nekrofile, pedofile, heterofile, bifile, bøfile, erotikk og dritt. Sex, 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 sex. Fru Jensen var så sliten, det var ingenting som stemt. Gubben var en brutal type, det fine var blitt glemt. Hverdagen var så mørk som natta, natta var ikke noe bedre. Hun tenkte jeg drar til pressen for å snakke ut om det her. Hun sa, hør hva jeg har på hjertet, er det håp for sånt? Når du hører ulykkelige meg berette, prater presten om sånt. Og presten han sa, vi prater om kjønnsdrifta, kjønnslemme, kjønnsakta, samleie. Homofile, nekrofile, pedofile, heterofile, bifile, bøfile, erotikk og dritt. Sex, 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 sex. Det er masse om sex hele døgnet, morgen, middag og kveld. Om natta søv dem som en stein, prat om sex likevel. Ja, verden er så vakker og samtidig så stygg. Men kjærlighet av vise vei og kan gjøre den ganske trygg. Og vi strever og vi kaver, og vi leter etter svar. Og prøver etter fattigevne og lærer hos dem som har alle svar på alle spørsmål. Er det håp for sånt? Og trenger du trøst i ulykka, har de i tid til sånt. Hva var det han sa? Hva var det han sa? Jeg må se om sex hele døgnet, morgen, middag og kveld. Om natta så dem sikkert godt, prat om sex likevel. Prat om sex hver uke, 7 dager i strekk. Prat om sex 12 måneder i år.